Det eru øyla nekvar grunder fyrir kvui i hefa tutt King James. Ter eru auteljande. Og tilsjåvande skriften sjálf. Skriften sjálf til dømes fyrra Timotheus 6.20. Fyrra Timotheus 6.20. Og Timotheus varvoi teg som ter er lite til, skudjande vannhøyleier og fafongdar blabbaner, og møtstøvur av vitenskapet, falslige såkallavun, and oppositions of science, falsely so called. Science. Science er vitenskapur. Møtstøvur av vitenskapet, falslige såkallavun, te er ikkje vitenskapur. Nu tøyar vitenskapur byggjist av sataniska lign nýra botn. Hållt nýra botn, te er ikkje sånn vysind. Vysind er lengsugjane færin fra tøy at vera ærligar eggløyngar og røyndir som kunne vera endurtiknar. Te er lengsugjane færin fra tøy, te er utopi, te er dreymar ut det. Fantasi. Det er fantasi. Og 55% av det passer slett ikke. Det passer ikke. Tog er det vitenskaper og falslige så kattler vår. Tog sitter henne av Bibelen til på plass. Fullstendig. Og Viktor han sier tauma tåse og møtstøve kunnskaparens som te av rötten vil kalla kunnskaparens. Nei, science falsely so called. Science, vysind, vitenskaper. Det er heimsins vitenskaper, vysind, som er ein stør foran fyrir at folk tryggva bøyblene, til halda bøyblene er alt fablar. Til halda hun passa slett ikke. Tui at de tryggva vysind og vreka bøyblene. Jeg vreka ikke bøyblene, nei, jeg vreka ikke vysindene og tryggva bøyblene. Gjert hos og vi. Amen. 17. Timotheus 2.15 17. Timotheus 2.15 Studera at søgna til sjálvan virkjendan yfir gode, og en verska mann som tarvast ikkje skammast, rattliga døylande sannløgsåre. Enska, study, to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Så att konteksten är Guds ord och affärer rätt vid Guds ord. Och så börjar verset vid till att du ska studera. Är synd att du som man vill känna inför Gud, en verska man, en verska, vad är åkara främsta arbete i Guds rike? Det är att arbeta vid orden och inte att hagra kallan till. Är prätika ord. Och ta i bara att människa vittnar så är det till hever sina råd, till hever sina kjält och i Guds året till att vi vet inte om den sannolika om Jesus utan om Biblina. Då skulle vi studera. Och ta i det ständigt att studera ett syna till sjolvan så är det bäget till att du ska studera ett syna till sjolvan. Du ska lägga ett efter till, studera till. Studera till att göra det bättre och bättre. Men till ösyn till att du ska studera. Ja, det som det er i konteksten, sammanhengen, det er Guds ord. Rattliga døylande sannløgsåret. At døyla det er at vita kvært høyre høyma kvært verit hos om her. Og øysene, minst lykka så viktig, hvis ikke viktigere, at kvært Guds ord, kvært setter kvært på plass, akkurst
okkurt dunkult avsnitt í kongabókunum sum umtala kanska sama evni sum ein kapítil í Timotheusarbrøvnum hevur ikki sama myndleika í Guds læru. Vistu í Nýja testamenti og til Guds læra í brøvum Paulusar pura grótt so tú kanst byggja læru á ta. Så myndelagen og tøy hagri enn okkurt avsnitt, onkur sjøva om en kong, ongstan, etla oitla anna som oina vinn og tja jobb sigur. Du kan sjøre til a bytja læru av det, til at det skal djeva sig under det som i gamla testamentet skal skiljast og djøknun, etla skiljast og ljósi av tøy som grøtt og oppleti og ljøst under tja testamentet. Så som hongra det her saman. Hatte att skilja orð rétt, skilja ta sundur. Kvært kvært var hagsta myndlauka, hvussu byggja við læru? Hvussu læra við? Og til þetta skal studera. Og við King James Bibelen hevur du eitt bó og í Guds orð um at studera Guds orð, det hevur du ikki. Og Alexanderskum Bibelen. Viktor han säger gert här är märk. Och det säger Dahl säger lägg dig efter det där. Ja, lägg dig efter. Det är inte samma som att studera. Study är studera. Studera. Ja. Har du det? Tack lov. Men det finns det rätt i förskolan King James. Och så rävliga gott vers. Och är så glädjer för att ha det rätt ändeliga. Og i mine føreske og bøybelene til 4 Timotheus 3:16. Det har vi mengant hos om fyr. Og i enskukken James, and without controversy, without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh. Føreske King James, og utan strusmål, Mikil løndardømur gudli løygans. Gud vær givin til kjennar og i kjøtunum. Hatta sia textus receptus hanrit. Alexanderskar satans perversioner nir i Alexandria. Ter sia han som vær oppenbera av i kjøtunum. Det skoidi paven dansum i sjum. 4 Timotheus 3:16 og i sin her skramplunum tja Viktor. Han som kvar är det 4 Timotheus 3:16 va ja. Och som ännu kvar Masanna störste landarmal Guds öttans han som var uppenbarad över halte. Hata säger inte till att Jesus är god. Men till Reino han är inte ur Antiochia till säger Gud var givet til kjennar i kjøtunum. Hatt er sterkasta vers og i bøyblinu som grått prætikar og kundger Jesu Kristi guddømleika og det hefur perversera og det skoiti altså ikkje om. Det kanst du skoina dar vi hvis du hefur, hvis du elskar, jeg vil ikke sykja det. Kjæs vel. Og et anna vers og en annor grund fyrir hvor jeg elsker King James Bibelina og til den øynasta i brudje til Titusar brev 2:5. Her som Guds år lærer ungar kvinnor at vera så enska King James to be discreet, chaste, keepers at home akkar som mamma vær, akkar som omma vær. Og allar konar holdt aftur til Svaru, holdt aftur til Evu. Intil fyrir 30 varum søgjandi tægi, kvinnunar blivu uilatnar reyja sokkar og fyrir út at arboja tvottu bönnin á badna djegl. Og menninir skuldu kventlast, gerast kvenlir, gróinar gerast undan dæmon og tór skuldu vera mammir fyrir ui barsels orlo, ongant for lunge, trutja manar helst. Og vera innlagtur saman við konuna ta hon skal øya og allt anna piss. Titus 2:5 og i føreskukken James, at vera hausamar, kuskar, passarar vi hus,
Bibelen er ikke det aller viktigste, det er bare høstligere. Det er slett ikke det samme som passere ved hus. Ta jeg vel ut til å være en vaksen person i hjemme noen, da jeg kom hjemme i skolen. Det var mamma min, ikke pappa min. Det var alltid mamma min. Hun arbeidde omgående ute før jeg var trøllvaksen. Tog jeg at henne oppgave var at alle opp henne arbeidde. Og jeg spalte vi dronjer i Rydvøk, tvartrutjer som jeg vidtjeg, og man kom inn, her var en mamma i kvarjen huset. Kvarjen tog øynast, og hun var akkurat som Bibelen sier, en passare vi hus. Det er så vel. En annen av dem viktig, helt viktig grunn til noen, det er allar viktigere. Men en annen av dem helt viktig, det er Johannes 2:20. Her som Bibelen har sagt alle viktig å lære til at Jesus gav fotlom for ikke mer å drekke. Satanisk utspott. Det gjør det han ikke. King James sier, and saith unto him, every man at the beginning doth set forth good wine, and when men have well drunk, when they have well drunk, tøyter heva vel drutje åreratt. Det merker altså, tøyder hava drutje vel og vilja, tøyder hava drutje nok, tøyder hava drutje seg autistar. Det er ikke det tøyder vårene drukner, som Bibelen er Sjadal og Victor lærer deg kun. Føreska King James, og sier vi han, hver mever at byrja vi setu fram godt vun, og tøy menn hava vel drutje, ta det som verre. Jesus gav folk ikke fermentera vun at drekka, det är det drutje se autist every bena saft och han gav dem en mörre bena saft gör så väl. Och ett annat vers som jag älskar i King James Bibeln det är Rom 8:16. Ty att det skammest icke vi glädjebåskap Krists. For I am not ashamed of the gospel of Christ. Pissen är tjad dal och viktor sker det kun. Ty att det skammest icke vi glädjebåskapen. Og så det en falskur glädjebåskapur som får glatt vekk vid taltur i linden og ut om allt land. Att du kan bara tryggva og ikkje vende om. Liva fortsättande i synd til lyga mykje. Det bara hyper grace og ditten datten til en falskur glädjebåskapur. Men det glädjebåskapur Krists. Så det til at du skal tek upp krossen dagliga. Det er hva det er, øysene. Markus 2:21. Markus 2:21. Føreska. Jesus ta skoandi han, elska i han og seg vi han. Ått ting vantast her, fært hun ve, sel kvært som helst du hevurst. Og djev til deg fatekko, og du skal hava dårgrip og himne. Og kom, tek opp krossen og fylg med her. Enskan, and come, take up the cross, and follow me. Det är en krossur att följa Jesu. Det är, den krossen är inte till att du ska bära Jesu kross. Det är till att det kostar till att följa Jesu. Det kostar till att du frasidar ditt egna liv. Du måste dodja till ditt egna, din egna inskir, och du ska följa Jesu. Ja, du lever inte långt för dig själva. Nei, han som elsker sitt liv skal missa det. Han som heter sitt liv, for Jesus skuld, han skal vinna det. Og så er det jo Bibelen av Dahl og Victor, det sier ikke at det er. Her stender bare, nå leser jeg altså ikke av Victor kvalt. Så skal det øye skatt i himne. Kom så og fylg mer. Her stender ikke, kom, tek opp krossen og fylg mer. Det sier den gamle danske og Luther, det sier, ta korset og fylg meg. Tek upp krossen. Ja, det visste det av i gamla döven. Det tog sig om att bära krossen. Att det kostade jag fylltja Jesu. Och att du kunde inte leva som du själv liste. Du kunde inte leva som du gör det och du vände om. Det är dundrande, dundrande, flöjtande falskt. Du vet vad det är. Fyra Korint 5:21. Rönns ju ut och tess vägna att ta gamla surdödje. Ät tid med att vara nudjur klumpor.
Einsu tid eru ausurgeir. Tui at enta Kristus umleip okkara, umleip til påskalamp, umleip okkara er slater offraver fyre okkum. Han er slater offraver fyre okkum. Enska King James. Purge out therefore the old leaven, that ye may be new, that ye may be a new lump, even as ye are unleavened. For even Christ our Passover is sacrificed for us. Orðin fyrir okkum standa ikki í Alexandriskum perversjónum. Og Bibelen sjá hesa her Bibelen sum du kalla, sjá Viktor Danielsen her stendur. Tu eisini påskalamb okkar er drípe Kristus. Det er ikke evangeliet at påskalampet driper, men at han driper fyrir okkun teipa i åren her, viktig i evangeliet. Han ikke bare driper. Hvor ble han driper? Var han en brottsmæver kanskje? Måtte han dodja fyrir sunna sind, når han døg fyrir munna sind? Mangla åren fyrir okkun, så dette skraltømt, at det evangelist, at det ikke... Ja, det ikke gledebåskapet Kristus, men det også det som jeg sier til henne, at det ikke gledebåskapet Kristus. Men i King James det the gospel of Christ. Gjør så vel. Filippe brev i 4:13, og Jesu navne. Filippe brev. Filippe brev i 4:13. Jeg råkner vi at, du tryggvandet, så kjenner du Filippe brev i 4:13. Det ikke noe kjent vers. Og han for lengst siden, for 20 år siden, tar du lærte de øyne 5 vers uten at, ta hva til å holde sikkert 8 av de versene. Så gjerne du ikke lærte uten at. For Filippe brev 4:13 skal jeg si at det at her stendur, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Føreskakken James, jeg megnet gjøre alle ting, gjøgnen Krist, som styrker meg. Bibelen er Dahl og Viktor, og Alexandrist Pjatt, der sier, jeg har ikke alt i hånden som gjør meg styrkan. Jeg har ikke alt i hånden. Hvor er hånden? Hvor er det fjernet Kristus? Til at det er Alexandrist Vesepapur, tror jeg var tøyt. Alexandriske djevelsens perversjoner, ur djevelsens Alexandri og Egyptalandet. Høvesete gnostikerne. Ja. Høvesete gnostikerne. Nei, jeg skal hava Guds røyne og sanne år. Lutherske Bibel sier dyrk Kristum. Gamla danska sier formedelst Krist, formedelst Kristus. Formedelst til å se omveis. Through Christ. Kristus. Her stender altså Kristus. Der protestantiske bøyblene åreratt lykka, punkt for punkt. Tror jeg vi givet dere noen protestantiske bøybel. Jeg tror en etskøyde paven danser meg som en katelsk lorstur Alexandria. Ikke en jeia. Konstantin, tar han kom til valde i katelske kirkene, han stånda i katolske kyrkina, og i 311. Hon mangla i bøyblir, han gjørte sånne Saturn-tempel, Saturnalia-tempel til knapla til kyrkjer, kallar det kyrkjer. Men kvært, fullt i standmyndun, Marie, hatt er Marie, hatt er Petra, hatt er Paulus, og så tabla alt standande. Og så høyt noen prestane som hadde offra til avgodar, tar blu knapla bare kristne prester, fra det til dags. Det var bare en statsordninger. Og så manglet vi noen bøyblir, og han fikk Eusebius ur Caesarea at gjøre seg holdt trus bøyblir til hun manglet der på en av veien. Eusebius fra Caesarea gjør det en affær nyer til Alexandria, og han håndte i tekster, perverterer en tekster av Alexandria. Så at første teksteren katolska kyrkjan fikk til alexandriske perversjoner, men den sanna Bibelen, hon levde i alla tiden utanför det. Hon levde uppe i Alpen,
Umillum valdensarinnar, tja hóku nóttunum, albegensarinnum og örun luttlum balkun. Luttlum lummun uppu djögnun, alpunar, súr, frankarúgju, imsastamni í Tysklandi, uppi Írlandi og erastanni. Her livdi tann sanna bøyblin uppu djögn allar öldir. Og ta í svo Konstantinopel fell, ta kom öll sér fotnu, Grísku handritin sum grest ortodoxa kirkjan hei haft var varslu, tei kom til Europa og tei blú samlaði og tei tei tøymun handritin og han sjóvir Erasmus og Stefanus og Teodobesa og tøyr gjørtu sunnar útgávir eftir tei Textus Receptus til grundalagi undir King James, til grundalagi undir Lutherska Bibel, gamla dansku, gamla íslensku. Fyrstu polsku, fyrstu russusku, fyrstu sponsku, fyrstu allar reformasjonsbiblinar veru eftir til rætta textunum. Som kan sugistillast við valdensisku biblina, som tar høyt unna bibl som gongur holdt aftur til 1820 og hon lúka som King James. Hefur du unna alexandriska bibl, tu kanst du skoina dar við henni, skólan hann ígur, og fóðar hann ordiga bibl, gjør svo vel. Og eitt annað vers, orskar du høyra mig, eri holdt reyla trottur kvöld og ekki gói. Það sartu ganske ámær. Men það kom knapli úmi, það er bæslega til, kvör frá og gera þetta innslega, trottur lítið, lukka fótt. Så du farsta bara. Fyrra Petur 3:18, það versi hef ég, hef dúa það allt mitt lúi, svo hann var nýfrelstur, þetta er holdspyrsja eld vers. Og í fyrirskri King James, því að Kristus æstin hefur líi aunafer fyrir sindir, hinn rattvúsi fyrir hinnar eurattvúsi, þetta er hessin setningin her som er svo viktigur, hinn rattvúsi fyrir hinnar eurattvúsi. Eri eurattvúsi, hann tann rattvúsi, lói fyrir mig, hinn rattvúsi fyrir hinnar eurattvúsi, eða hann måttu föra okkur til Guds, verandi tíðina lúfi og í tjötunum, menn lífandi gjördur av andanum. Han var lífandi gjördur av andanum. Það segir King James, he was quickened by the Spirit. 1 Peter. First Peter 3:18. For Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh. Put to death in the flesh. Han dói í líkamanum. Han blei drípin í líkamanum. Han dói ikki andanum. Tít, lufsins or, og pinsar annars í fyrjun. Tít sum fylgja Kenneth Hopeland, her hann sé hóp í honum. Kenneth Dopeland, og Kenneth Hagen, tar læra til at Jesus dói andalega. Ta læra bíblin ikki. Ta læra bíblin ikki. Han dói í líkamanum, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. Tá Jesus blei vaktur upp til lufs, tá var það heilig andin sum vakti hann. Veistu hvað bíblina hjá Dale Victor sía? Han var lífandi gjörður í andanum. Ertu lífandi gjörður í andanum, so dói du andaliga til það fyrsta fastlæran, og fyrir það næsta falslæran som það lærir til að svo látu líkam eftir og þú blótt bæra lífandi gjörður í andanum og þú ert að spökjilse. Þú er ekki fysiskt upprísin. Við tryggva uppræslin líkamsins til það som sker kristendom frá öllum örum til það som sker kristendom til kristendom, sannan kristendom, til það að tryggva uppræslin líkamsins og efett lúf. Hatta lærir at Jesus er að spökjelse í Bibelen sér Dale Victor. Og trustu þú, fylgir þú að snær, elskar þú að það, svo kannst þú skoina þar við þú. Gjörs vel. Svo kannst þú skamma þig á þessu. Þú sýtur og bölur annað okkur um þú elskar nekka som góð ekki elskar, hann er anstíkt fyrir að snær. Hatt er falslæra. Ég segi hatt er falslæra orsaka tvöjum tingum. Viss Jesus var lífandi gjörður í andanum, svo dói hann í andanum. Og það gjörði hann ekki, hann dói ekki í andanum. Hann fær í andanum nýr
og vittnar fyrir andanum sum var í fangsli, sum var í varvarslu. Hann kussu kunna vitni andan við sem dói í andanum fyrir sú janna blóa lifandi gerð og í andanum. Hann blóis lifandi gerð og í andanum. Hann var lifandi gerð er andanum. Fyrir Petur 3 og 18 í Bíblinni cha Viktor, vissu kan kallast nú Bíbil. Eg kallar hetta ikki hetta ikki Guds Bíbil. Hann loy deyan í holdunum men lifandi gerð og í andanum. Helvetis falslæra. Og skal du prekva deg fyrir at Jesus blei livande gjørt av andan hon? Det kan du godt. Rom 8. Rom 8, 11. But if the spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his spirit that dwelleth in you. Andi hansara sum vakti upp Jesus. Andin vakti upp Jesus. Sagt du hata versu tosa um andan. Um andi hansara sum vakti upp Jesus boir ut ikkun. So skal han eisini livandi gera likam daily likam tikkara. Tell sig eisini okkara. Tell sig at han kvør andin. Vakt livandi gera Jesus og boir han í okkun so skal eisini livandi gera okkun. Bægi nú at við ikki eru dei, men at við eru andliga lifandi nú, men við eru lifandi. Men austan ta at dotja við, so skal hann lifandi gera okkum. Rísa okkum upp. Halleluja. Jesus dói ikki í andanum. Hann blóv ikki upprøstur í andanum. Hann blóv lifandi gerður av andanum. Tí sannlogin, tí Guds orð, og tí sum lærir annað enn tí ikki Guds orð. Lukas 2. Lukas kapitel 2. Vers 33. Og Josef og mæur hansara undravst at ei tingjunum sum var tala om han. Josef og mæur hansara. Og vers 34 til eisne. Og tar det du fullført det han som til vendt og attor, dvalde baden Jesus etter i Jerusalem, og Josef og mauer hans herre visste ikke av det. King James sier Joseph and his mother, tverferer her. Og her er det fra søvemæveren, tan dolnevnte, kan du sige, tan som sier fra, og hvor er det her i Guds åre? Ta en ikke er et menneske som sier noe, så er det direkte høyla i anden for ikke å si om Josef at han er pape Jesus. Men det sier han i Bibelen til Adal og Viktor. Hva er det du ikke av du? Kjenner du ikke denne Bibel? Det er hun du føler der. Du kaller det sikkert en Bibellærere. Hva er det ikke noe som helst? Og er det slik ikke interessert av det heller? Og jeg skal ikke høre det, og vi er ytterligere av å høre meg si det, jeg vet det vel. Jeg vet akkurat hvordan det er du. Hva fikk vi råd ned dit? Bøybelen, henne den er såkalt bøybelen, tja, Viktor sier, og i Lukas 2, 33, feir og mauer hans er undraust. Og vers 34, og foreldur hans er, visst du ikke av du, foreldur. Oppi reivarholja satan. Guds år sier, og Josef og mauer hans herre, visst du ikke av du? Maria var godt nok mauer hans herre, men Josef hei ikke vi henne gjøre. Det skal du vite. Orska du 8-3? Ja. Så alt dette til at er ljøter, og på reivar og løs satan, hva sier du? Ja, ta i satan er jo perverteret bøyblene. Så kan han stinka det opp i reivarolja sær. Det er hva han kan. Satan kan stinka bøyblene sja Dahl og Viktor opp i reivarolja sær. Han vil skite der ute her. At du paven dans mykje gods år. Og så elskar de dette enn. Og vann vil at dette finnes gods år.
Och så spyr jag om det, ja, brukar du henne? Helt lyser ju henne. Nå, det är så värre än så, säger jag med över mig. Ojta trätt, ja, det ska du få. Jesaja 14:12. Här ständer, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, kvar Lucifer, ter vändarangelen i himlen, som Ezekiel 28 tosar om en salva en kerub som varte trevande gods i himlen. Han var lovsångslagare här, hvis du studerar det. Ter Lucifer, han ett Lucifer, arna var fattlen. Han gjorde upprost, och han var kastad ut. Och han miste alla sina dörd, och han blev till Satan. Satan märker upprörare. Lucifer märker ljus, ber till ett latinskt år. Lucy märker ljus, fär märker affära, eller flita, eller bera. Lucifer. Tid är rätta. Det hebraiska året är hel el. Hel märker ljus, och el märker flita. Vi ser inte fel. Og perversjonene har skrivet morgenstjøtene her. Jeg vet ikke hvordan lønge, men perversjonene sier morgenstjøtene, men ikke hebraisk handrit av hjørne hever morgenstjøtene standard i teksten. Ikke alt av hjørne. Nei, ikke alt. Så at teater skriver morgenstjøtene her, tar teka det ut og leser luft, til tradisjon, tar fylgjø en tradisjon, at det her, til lukka som, ja, her er alt steg til, til det som vi halda, til det som vi halda det skal være. Men det ikke morgenstjøtene. Hel el Lucifer. Og hver to fattelen, to en personer. Det en personer som fattel. Og problemet det alvorlige problemet det at morgenstjøtene Jesus, tverfyr i oppenberingene, og i fyrre Petur, tror jeg, han det stjøtnen. Og i oppenberingene, nok så sant i oppenberingene, her sier Jesus, her sier han, I am the morning star, ja. The bright and morning star. Oppenberingen 22:16. I am the root and the offspring of David, and the bright and morning star. Jesus morgenstjørnan. Hvordan hva morgenstjørnan til bare øyn? Han morgenstjørnan. Satan ikke morgenstjørnan. Han han vær Lucifer. Han ikke Lucifer langt, nu han Satan. Han fell. Så du, skriver du morgenstjørnan fell, så det Jesus som fell, og han på den som ikke fallen. Jesus sier selv at han så Satan som måtte snarlige oss falla fra himmelen. I Lukas 20. Jeg så Satan som måtte snarlige oss falla fra himmelen. Lukas 20:18. And he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. Jeg så Satan som snarlige oss falla fra himmelen. Det var Satan som fell fra himmelen. Ja. Jesus morgenstjørnan. Og fyrir lat okkum fara til Petursbrevene. Petursbrevene. Her han the day star. Ja. Lukka finna ta. 17. Petur 8 vers 19. We have also a more sure word of prophecy, whereunto ye do well that ye take heed, as unto a light that shineth in a dark place, until the day dawn, and the day star arise in your hearts. Ja. Jesus morgenstjørnan, han dagstjørnan, til Satan som fell, og han Lucifer, hel el, merkje Lucifer. Hvor to fallen Lucifer? Han fallen, ikke morgenstjørnan. Du morgenstjørnan Jesus, Satan ikke morgenstjørnan. Så har du sett att Satan är morgonstjärnan,
så hevur du bara eitt vers í Bibluni. Tú kanst ikki relatera ta, tú kanst ikki prekva ta við nokkrum øðrum versum. Tú kanst angar ærast enn vísu í Bibluni er Satan er mörgstjörna. Utan her viss du påstendur til at det er han og Jesaja 14:12, men det er Lucifer. Tú Jesus er mörgstjörna. Og han og Satan hava ikki kunna annað gera, tør ikki bodjar. Jesus er god, Satan er en skapningur, en fallen angel. Lucifer er fallen, ikke så vel. 8:3. Åpenberingen 21. 24. And the nations of them which are saved shall walk in the light of it. Hatt er tannu kjær Jerusalem. Åpenberingen 21. 24. Og tjónar av tøymun sum eru frelst skulu ganga og ljósi hansara. Og ljósun er stærnum in the light of it. Ta gamla danska hon segir af dem af atlanda af dem sum af dem sum er frelst. Og Luther sjá bibel sita sama. Men av tøm som er frelst, ta sies her i Bibelen er ikke. Som de kallar Bibelier. Er okkne ikke som Bibelier. Fletje. Øyne 24 og sier Bibelen tja Viktor. Falkasløyne skulle gengel jævse hans her. Falkasløyne? Alt falkasløyne? Ta stender altså falkasløyne av tøm som er frelst. Av tøm som er frelst. Det er teg som er her. Og ut nutja Jerusalem, som kom og gengi her. Iverskriften iver oppenberingen 21, det er The Heavenly Jerusalem. Her kommer ikke alla tjauur inn her. Åttan fyrst dagen koma til anstidjelig, hårkallar, hundar, tjauar, liknar, alt, det er åttan fyrir her. Det er ikke øyne for å slipper inn her. Det er ikke øyne for. Det er det som er frelst. Er du frelstur? Er frelstur? 8:3 Kolosserbrev 8:14 Jeg var ikke vidt her, men jeg elsker Jesu blev. Og det skal ikke mangle om min bøybel. Ikke øyne til øyne stå for. Skal det bare til å fortelle. Kolosserbrev 8:14 Og i hverjum vidt her var endeløsning, gjøknun blev hans herre. En ta firegjeving sintene. In whom we have redemption through his blood, even the forgiveness of sins, sier King James. Ta merkelig til at det er ta fullkomna, fulla Guds ord, som ikke manglar et ord, ta minnes du da. Jeg kan sitere King James orarat. Ta kundi angant hui vi Bibelen Kjadal, ta jeg brukte hana. Det var alt hui. Jeg måtte alltid hitje etter, atter, og det setter seg omgående fast. Og de som do av Bibelen uten at, vet du hva er Bibelen de do uten at? King James. Til tog jeg at anden lærer det henne. Anden vøyd, høyla anden vøyd, at hette den sanna, røyna, ratta Bibelen. Og just nere skramblen kja Victor Danielsen stendur, og honom heva vid endeløsning, firegjevingsindana. Jögnun blev hansara manglar. Jag skojndar vid lorsnun. Det är tvär biblier till. Det är inte bara Guds bibel. God är inte varvåt två motstryande texter. Annarkort hever han varvåt texten. Uppe i Antiochia. Byzantium. Chavaldensarenon. Hugonottarenon. Albigensarenon. Ut i gamla Itala, ut i gamla gotiska, ut i gamla, ut i första latinska från 1820, ter alla lyka, till textus och septus grundarliga. Ett lever han brukt gnostikare nere i Alexandria, huvudsätet gnostikarna, och i första är du allt, som var kända för att pervertera Guds ord, kanske han brukt i en tör, att fixa det upp för sig, att slätta 2846 år i Nya Testamentet av griskon. Kanske brukte jag en tojs.
Ja. Når jeg forteller deg som faktum, at Satan har perverteret Bibelen der i Alexandria. Og han har varvått det i Textus og Septus, og han har varvått det og funnpusset det i King James. Jeg har gått så rønt, fullkomlig, feilafrutt. Ja. Og jeg har tøtt det. År for år, setning for setning, linje om man har linje, forskrift om man har forskrift. Og hun lykke som ønsker. Og ja, og til altså Guds ord, og her hundre av oss, tusen av oss av månene, viktige måneder, rettelige viktige. Jeg mener altså gjør alt gjøkken Krist som styrker meg. Jeg mener gjør alt gjøkken Krist som styrker meg. Og jeg holder fast ved gledebåskap Krists. Og jeg må takke opp krossen. Takke opp krossen. Og jeg vet at jeg vil til frelste som ganger nå til Jerusalem. Ikke tjevner, alle tjevner. Jeg vil høre all døyles ikke. Og til Jesu blauer frelste vi. Det er skjølstand i min bøybel. Ja. Og jeg lette ikke at omkring griskan, lardan, knokkrottan, devil koma og pilka Guds år fram her, og ratta, og døma King James ut fra griskun tekst som perverterer av oss. Og heldur ikkje, sagt du Satan så snilltur, Satan gjevur ut av leksikonar, her som han gjevur åren og nutjar definisjoner, som blev påfunnar i 1800-talen av falsklæraren. Strongs og Thayer og Vine og alle som mennir tar var falsklærarar. Og tar byggt og arbeid kjappar nøyron. Men grunnleggjant er det til at tar blanda til verslige brud av de griske malene og pui, tar djeva bibelåren høytnar definisjoner. Tar blanda Eliadenar og alt annet grikk, Platon, sort, hatt åre kan bety, og så, og tar leggja til døm, tar sitta, undleggja Guds år under ter definisjoner. Jeg holder fast ved Guds år. Jeg lette slett ikke Satan på nekra måte. Sagt du, hvis Satan ikke kan teka biblene ur hånden jo der, og gjøre den falska, så vil han si at det betyr ikke akkurat dette her. At det betyr hatta. Eller at du vet, og nå her av der tutt for kjerst, det skulle være så. Ja, det skulle være så. Og så er det sånn her, teker han autoriteten, han til det som han røyner gjøre, han rønner å takke autoritet, øyneste autoriteten, øyneste myndeløgjen, kjøtt om tryggvande, til Bibelen. Og det skal altså søren den som vil ta natt av Bibelen. Og det er han i hevet. Og jeg har ikke brukt for nekker leksikon, anker leksikon, eller noen doktere, såkallet en doktere, PhD, teologlærdun greithøtte, rauthøtte, nøy. Jeg har bøyblina, og jeg doi altså å lese bøyblina. Til dagens jeg bruker fyrir. Og til oss nu. Amen. Stått litt. Ta jeg tåsa om fyra petsbra, tror jeg at han. Ta man tåsa. Man kan tåsa sig ja, hva er det til inspirasjon? Man kan, altså, jeg sier noe som jeg omgår til å huske om. Jeg sier til at hvis Jesus blå røster var livende gjør det i andan hun, så lærer det til at han var deir i andan hun. At han var deir andalige. Du kan ikke bli livende gjør det i andan hun.
utan det att anden är dejur. Och det är en falsk, det är en dumtrande falsk lära. Och plus det att, så lär det östen det att ta en blad liv och ta en röjs upp, så röjs han bara upp och i andan hon. Det är falsk lära nummer 2. Att satanist. Så jag säger bara akkurat som er, satan kan skojna sig via sån. Gör väl.